Leksjon 1. Kulinarisk suksess. Det ble veldig bra. Egentlig var smakene fantastiske i retten jeg lagde. Det er fantastisk. Hvilken oppskrift prøvde du? Jeg lagde en krydret røre med ferske grønnsaker og tofu. NM. Det høres deilig og sunt ut. Det var det virkelig. Kombinasjonen av smaker kom perfekt sammen. Jeg elsker når en slik oppskrift overgår forventningene. Nøyaktig. Jeg kommer definitivt til å lage det igjen snart. Det burde du. Og ikke glem å dele oppskriften med meg. Selvfølgelig. Jeg kan ikke vente på at du også skal prøve det. Leksjon 2. Greske øyeventyr. De fantastiske greske øyene høres perfekt ut for vår neste ferie. Absolutt. I tillegg kan vi også utforske noen gamle ruiner mens vi er der. Det ville vært fantastisk. Historien og arkitekturen er fascinerende i Hellas. Ja. Jeg har alltid ønsket å se Akropolis i Aten på første hånd. Og ikke glem de vakre strendene, de har krystallklart vann. Høyre. Vi kunne tilbringe dagene med slappe av ved sjøen og nyte lokalmat. Jeg kan allerede se for meg at vi prøver fersk sjømat på en taverna ved sjøen. Det høres himmelsk ut. Vi bør begynne å planlegge reiseruten vår snart. La oss undersøke de beste øyene å besøke og attraksjonene deres. Leksjon 3. Hardtarbeidende individer. Disse mennene ville jobbe veldig hardt og sende mye av pengene tilbake til familiene sine. Ja, det er beundringsverdig hvor dedisert de er til å støtte sine kjære. Absolutt. Mange mennesker ofrer så mye for familiens velvære. Det viser virkelig styrken til deres engasjement og kjærlighet. Ja. Det er inspirerende å se hvordan de holder ut til tross for utfordringene de står overfor. Jeg er enig. Deres harde arbeid går ofte ubemerket hen, men det er avgjørende for familiene deres. La oss huske å sette pris på innsatsen til de som jobber utrettelig. Definitivt. De fortjener anerkjennelse for sine ofre og bidrag. Jeg vil gjerne lære mer om deres historier og erfaringer. Leksjon 4. Bygge et bibliotek. Folk gir meg ofte bøker til gaver. Snart har jeg mitt eget bibliotek. Det er fantastisk. Å ha et personlig bibliotek er en fantastisk idé. Jeg gleder meg til å organisere samlingen min og skape en koselig leseplass. Det høres deilig ut. Bøker bringer så mye glede og kunnskap inn i livene våre. Nøyaktig. Jeg vil ha en rekke sjangre for enhver stemning. Det er en smart plan. Det er flott å ha alternativer når du vil lese. Ja. Jeg vil sørge for å inkludere både skjønnlitteratur og sakprosa i biblioteket mitt. Jeg vil gjerne se samlingen din når alt er satt opp. Absolutt. La oss planlegge en liten boksamling for å feire biblioteket mitt. Leksjon 5. Møteplaner. Hva med 3:00 om ettermiddagen for møtet vårt? Perfekt. Jeg møter deg ved inngangen til parken. Stor. Bør vi få billetter på nettet på forhånd?
Ja, det vil spare oss for tid og sikre at det ikke går glipp av noe. Nøyaktig. Jeg foretrekker alltid å ha alt ordnet før arrangementet. Jeg også. Det gir en mye jevnere opplevelse. La oss bekrefte detaljene og sørge for at vi begge er på samme side. Absolutt. Jeg sjekker nettsiden og sender deg melding. Høres bra ut. Jeg gleder meg til møtet og arrangementet. Leksjon 6. Forhandling av betalingsvilkår. Det høres lovende ut. Vil du være åpen for å justere betalingsbetingelsene? Ja, jeg tror vi kan finne mellomting som fungerer for oss begge. Det ville vært flott. Fleksibilitet kan hjelpe oss med å bygge et sterkere partnerskap. Absolutt. Det er viktig å sikre at begge parter føler seg komfortable. Jeg setter pris på din vilje til å diskutere dette videre. Selvfølgelig. Åpen kommunikasjon er nøkkelen til vellykkede forhandlinger. La oss skissere våre behov og komme med et forslag sammen. Flott idé. Jeg er sikker på at vi kan komme til en avtale som passer oss begge. Jeg gleder meg til å fullføre denne avtalen. Leksjon 7. Offentlige universiteter. Offentlige universiteter er finansiert og regulert av staten. Ja, det er interessant hvordan de gir tilgjengelig utdanning til så mange studenter. Nøyaktig. Selv om det er noen få private institusjoner, spiller offentlige universiteter en avgjørende rolle. Det gjør de. Det er viktig for samfunnet å støtte utdanning for alle. Jeg er enig. Utdanning skal være en rettighet, ikke et privilegium. Absolutt. Jeg beundrer innsatsen for å holde undervisningskostnadene håndterbare for studentene. Ja. Det gjør at flere mennesker kan forfølge sine akademiske drømmer. Jeg vil gjerne lære mer om hvordan ulike land finansierer utdanningssystemene sine. Det høres fascinerende ut. Det er avgjørende å forstå det globale landskapet for utdanning. Leksjon 8. Perfekte smakskombinasjoner. Smak på peanøttsmøret. Det er en perfekt kombinasjon. Wow, det er deilig. Hva pleier du å kombinere den med? Jeg elsker det på toast med bananskiver. Det er en så velsmakende frokost. Det høres fantastisk ut. Jeg liker det med epler også. Knasen er herlig. Ja. Peanøttsmør og epleskiver er en klassisk kombinasjon. Definitivt. Det er både tilfredsstillende og sunt. Jeg liker det også i smoothies. Det gir en kreme tekstur og smak. Det er en god idé. Det skal jeg prøve neste gang. La oss eksperimentere med forskjellige oppskrifter som inkluderer peanøttsmør. Leksjon 9. Inspirerende figurer. Doktor Norman Bethune er en fascinerende figur i historien. Ja, noen mennesker finner sitt kall tidlig i livet, mens andre ikke oppdager meningen med livet før senere. Nøyaktig. Hans dedikasjon til medisin og humanitært arbeid er virkelig inspirerende. Jeg beundrer hvordan han gjorde en så betydelig innvirkning på helsevesenet, spesielt i krigstid. Ja.
Hans forpliktelse til å hjelpe andre er et eksempel på ekte medfølelse. Det er viktig å fremheve historiene til de som har gjort en forskjell. Jeg er enig. Å forstå reisene deres kan motivere andre til å følge lidenskapene deres. La oss diskutere mer om innflytelsesrike personer i historien over kaffen en dag. Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg er spent på å lære mer sammen. Leksjon 10. Koketid. Hvor lang tid tar det å lage oppskriften du nevnte? Oppskriften sier at det tar omtrent en time å forberede og lage mat. Det er ikke så ille. Jeg kan administrere den tiden i timeplanen min. Absolutt. I tillegg vil det være verdt ventetiden når vi får nyte det. Ja. Jeg elsker å prøve nye oppskrifter, spesielt når det ikke tar evigheter. Samme her. Raske og deilige måltider er alltid en gevinst i min bok. La oss sette en dato for å lage den sammen. Det blir gøy. Jeg er spent. Å lage mat med en venn gjør det alltid morsommere. Sikkert. Jeg gleder meg til å smake på det endelige resultatet. Leksjon 11. Bitransport. Byen Barcelona har et effektivt T-banesystem. Ja, og Sydney har også omfattende buss- og bybanetjenester. Det er utrolig hvordan offentlig transport kan gjøre det så mye enklere å navigere i en by. Absolutt. Det reduserer trafikkbelastningen og er miljøvennlig. I tillegg lar det oss utforske forskjellige nabolag uten problemer. Jeg er enig. Jeg elsker å bruke offentlig transport når jeg reiser. Det er et eventyr i seg selv. Ja. Det gir deg en sjanse til å samhandle med lokalbefolkningen og oppleve kulturen. Nøyaktig. La oss sørge for å bruke offentlig transport under vår neste tur. Definitivt. Det vil berike opplevelsen vår og spare oss penger på reiser. Leksjon 12. Moterammer. Hva med disse rektangulære rammene? De ser bra ut på deg. Takk. Jeg liker dem veldig godt. De passer ansiktsformen min godt. Det synes jeg også. Stilen gir et moderne preg til looken din. Absolutt. Jeg har lett etter et par som er både stilige og funksjonelle. Disse passer definitivt regningen. De vil også matche ulike antrekk. Ja. Jeg elsker tilbehør som er allsidig på den måten. Tror du kommer til å bruke dem ofte? Sikkert. Jeg kan allerede forestille meg at jeg har dem på meg på uformelle utflukter eller på jobb. Perfekt. De vil heve stilen din uansett anledning. Leksjon 13. Konvensjonsformål. Så vi er her på dette stevnet for å minne oss selv på hvor vi kommer fra. Nøyaktig. Det er viktig å reflektere over våre røtter og historie. Ja, og kreve fremtiden for oss selv mens vi går fremover. Jeg er helt enig. Å forstå fortiden vår hjelper oss med å forme fremtiden vår. Dette stevnet er en flott mulighet for nettverksbygging og læring. Absolutt. Jeg gleder meg til å møte inspirerende mennesker.
La oss få mest mulig ut av tiden vår her og delta aktivt. Ja. Jeg ønsker å absorbere så mye kunnskap som mulig. Sammen kan vi samle verdifull innsikt for å bringe hjem. Leksjon 14. Værberedskap. Jeg vet at jeg ikke forventet kraftig regn i dag. Vel, sørg for å ta med paraply i morgen. Det skal regne igjen. Det er en god idé. Jeg har en i vesken min i tilfelle. Ja, det er alltid bedre å være forberedt på uventet vær. Absolutt. Jeg vil ikke bli fanget i regnet uten beskyttelse. Jeg skjønner helt. Å bli gjennomvåt er aldri gøy. Høyre. Dessuten kan det ødelegge planene mine for dagen. Nøyaktig. La oss følge med på værmeldingen fremover. Høres ut som en plan. Vi vil være klare for alt naturen kaster på oss. Leksjon 15. Spisebeslutninger. Jeg pleier å spørre venner om forslag til hvor jeg kan spise. Det er smart. Kjører du noen gang bare til du finner et sted som ser bra ut? Ja, det gjør jeg. Det kan være et eventyr å oppdage skjulte perler på den måten. Jeg elsker det. Spontan servering fører ofte til de beste opplevelsene. Nøyaktig. Jeg har funnet noen av favorittrestaurantene mine på den måten. Samme her. Det gjør det mer spennende og morsomt å spise ute. La oss planlegge en dag for å utforske og finne nye steder å spise sammen. Det vil jeg gjerne. Det vil være en fin måte å tilbringe tid og nyte god mat. Jeg kan ikke vente. La oss lage en liste over steder vi ønsker å sjekke ut. Leksjon 16. TV-programdiskusjoner. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er alltid spennende å delta i diskusjoner om TV-serier. Ja, det er det virkelig. Jeg elsker å høre forskjellige perspektiver på samme episode. Nøyaktig. Det gir dybde til seeropplevelsen når vi deler tankene våre. Jeg er enig. Det kan utløse interessante samtaler om karakterene og handlingen. I tillegg hjelper det oss med å analysere temaene og meldingene som presenteres i showet. Absolutt. Jeg ser alltid frem til å diskutere de siste episodene med venner. La oss sørge for å ha en diskusjon etter neste episode vi ser sammen. Det høres ut som en flott plan. Jeg kan ikke vente med å dykke ned i det med deg. Det kommer til å bli så gøy. La oss fortsette spenningen. Leksjon 17. Sol- og fottureventyr. Definitivt. Jeg har en gang vært på en sol- og fottur i fjellet. Wow. Det høres ut som en utrolig opplevelse. Hvordan var det? Det var både utfordrende og givende, bare meg og naturen. Jeg kan tenke meg. Vandring alene må gi deg et unikt perspektiv på friluftsliv. Ja. Jeg syntes det var veldig fredelig og reflektert, borte fra dagliglivets støy. Det høres fantastisk ut. Det er fint å ha den tiden til å koble til seg selv. Nøyaktig. Jeg følte også en følelse av prestasjon etter å ha nådd toppen. Jeg vil gjerne prøve sol- og fotturer en gang.
Har du noen tips? Definitivt. Forbered deg alltid godt, vær trygg og nyt hvert øyeblikk. Leksjon 18. Å møte forventningene. Det er viktig at partene er på linje med forventningene til dette prosjektet. Faktisk. Tidlig kommunikasjon kan forhindre misforståelser nedover. Ja. La oss sørge for at alle er på samme side før vi fortsetter. Absolutt. Det er viktig å sette seg realistiske mål og tidslinjer. Jeg er enig. Det vil hjelpe oss å holde prosjektet i rute og innenfor budsjett. Til slutt bør vi bli enige om milepælene vi ønsker å oppnå. Flott idé. Å ha benchmarks vil veilede fremgangen vår effektivt. Ja. Jeg er spent på å se hvordan vi kan samarbeide for å gjøre dette prosjektet til en suksess. Sammen kan vi utrette store ting. Leksjon 19. Samfunnsarkitektur. Arbeidet til en virkelig god arkitekt kan forvandle et samfunn. Det har vært mest oppmuntrende å se utviklingen av samfunnsarkitektur også. Absolutt. Gjennomtenkt design kan øke livskvaliteten for beboerne. Ja. Arkitekter spiller en viktig rolle i å skape funksjonelle og vakre rom. Jeg elsker hvordan de kan blande estetikk med praktisk i designene deres. Jeg også. Det er fascinerende å se hvordan fellesskapsbehov former arkitektoniske valg. La oss utforske noen lokale prosjekter som demonstrerer dette konseptet. Det høres ut som en flott plan. Jeg er spent på å lære mer om det. Sammen kan vi sette pris på skjønnheten og funksjonen til miljøet vårt. Leksjon 20. Hold deg fokusert. Hei, bekymrer du deg noen gang for å utsette? Ja, hele tiden. Det er vanskelig å holde seg på sporet noen ganger. Jeg skjønner helt. Jeg blir ofte distrahert av andre ting. Nøyaktig. Det krever disiplin å fokusere på det som må gjøres. Jeg prøver å sette meg små mål for å holde meg motivert. Det er en smart strategi. Å dele opp oppgaver i mindre biter gjør dem håndterbare. Ja, det hjelper virkelig. Jeg føler meg fullført når jeg fullfører hver oppgave. Det skal jeg prøve. Det kan hjelpe meg å holde meg på toppen av mine ansvarsområder. La oss holde hverandre ansvarlige for å holde fokus fremover. Leksjon 21. Å forestille seg det lille livet. Hei Anna, hvis jeg var liten, forestill deg hvordan livet ville vært hvis du var 2 centimeter høy. Hei John, det ville vært litt av et eventyr. Alt ville virket så enormt. Nøyaktig. Å gå gjennom gresset ville føles som å navigere i en jungel. Og enkle oppgaver som å klatre i en stol ville blitt monumentale utfordringer. Jeg lurer på hvor forskjellige våre daglige rutiner ville vært. Sikkert. Selv å finne mat ville være en betydelig oppgave. Jeg må nok stole på smuler og små frukter. Ja. Og kommunikasjon med normalstore mennesker ville også vært vanskelig. Jeg vil gjerne se hvordan de vil reagere på en så liten person. Leksjon 22. Rom ved bordet.
For alle som kan gjøre det, det alltid plass ved bordet for alle i samfunnet vårt. Absolutt. Det viktig å gi husly til hjemløse og ta vare på de som trenger det. Ja, å skape et innbydende miljø kan gjøre en stor forskjell i livene deres. Jeg helt enig. Alle fortjener en sjanse til å føle seg trygge og støttet. Det inspirerende å se organisasjoner som jobber for å tilby disse viktige tjenestene. Definitivt. Samfunnsstøtte avgjørende for å hjelpe de som sliter. Vi bør vurdere å stille frivillig tid til å hjelpe på et lokalt krisesenter. Det høres ut som en god idé. Å gi tilbake givende og bidrar til å bygge forbindelser. Sammen kan vi gjøre en positiv innvirkning og hjelpe de som trenger det mest. Leksjon 23. Overnattingsplanlegging. Det viktig å avtale overnatting på forhånd for å sikre tilgjengelighet. Jeg helt enig. Bestilling på forhånd kan spare oss for mye stress senere. Ja. Foretrekker du å bo på hotell eller på jakt etter en koselig Airbnb? Jeg liker vanligvis sjarmen til en Airbnb. Det føles mer personlig og unikt. Det sant. Å bo på et lokalt sted kan også gi en bedre kulturell opplevelse. Nøyaktig. Jeg elsker å få anbefalinger fra verter om de beste lokale stedene. La oss lage en liste over fasiliteter vi ønsker for oppholdet vårt også. Flott idé. Å ha en plan vil hjelpe oss å finne det perfekte stedet. Jeg gleder meg til turen og eventyrene vi får. Leksjon 24. Inspirert meny. Jeg har en inspirert meny til middagsselskapet vårt denne helgen. Det alltid en hit. Hva har du tenkt å servere? Jeg har tenkt på en rekke retter som gjenspeiler ulike kulturer. Utmerket valg. Bør vi spørre alle om deres preferanser på forhånd? Ja. Det vil være flott å imøtekomme alles smak og kostholdsbehov. Absolutt. Jeg vil sikre at alle nyter måltidet og føler seg inkludert. La oss skape en morsom atmosfære med musikk og dekorasjoner som matcher temaet. Jeg elsker den ideen. Et temamiddagsselskap vil være minneverdig for alle. La oss ferdigstille menyen og sende ut invitasjonene snart. Leksjon 25. Kontaktinformasjon. Stor. Kan jeg få ditt navn og kontaktinformasjon? Sikker. Jeg heter Anna, og nummeret mitt 555 til 1234. Takk. Jeg sender deg alle detaljer om vårt kommende møte. Perfekt. Jeg holder øye med meldingen din. Ja. Jeg ser frem til å samarbeide om dette prosjektet sammen. Jeg også. Det kommer til å være en flott mulighet for oss begge. La oss sørge for at vi holder kontakten gjennom hele prosessen. Absolutt. Kommunikasjon nøkkelen til vår suksess. Jeg spent på å se hva vi kan oppnå sammen. Leksjon 26. Forretningspotensial. Denne satsingen vil bli en suksess. Vårt firma har potensial til å vokse betydelig. Jeg enig. Med riktig strategi og dedikasjon kan vi oppnå store ting.
Ja. Det er viktig å holde fokus på målene våre og tilpasse seg etter behov. Definitivt. Fleksibilitet vil hjelpe oss å navigere i alle utfordringer som kommer vår vei. Jeg er trygg på laget vårt og ferdighetene vi bringer til bordet. Jeg også. La oss holde farten oppe og presse oss fremover sammen. Sammen kan vi gjøre en reell forskjell i vår bransje. Absolutt. Jeg gleder meg til å se vårt harde arbeid lønne seg. Her er vår fremtidige suksess og alle milepælene vi skal feire. Leksjon 27. Å studere Kina. Kina er i ferd med å bli et viktig emne for studier i Vesten. Ja. De bosatte samfunnene i Kina var pionerer på mange områder. Nøyaktig. Deres rike historie og kultur gir oss så mye å lære. Jeg er enig. Å forstå deres tradisjoner kan forbedre vårt globale perspektiv. Det er fascinerende å se hvordan innovasjonene deres har påvirket verden. Absolutt. Jeg vil gjerne utforske mer om deres eldgamle filosofier og praksis. La oss se etter dokumentarer og bøker som dykker dypere inn i dette emnet. Flott idé. Jeg er ivrig etter å utvide kunnskapen min om Kinas bidrag. Sammen kan vi sette pris på kompleksiteten og skjønnheten i kulturen deres. Leksjon 28. Bagasjegodtgjørelse. Hvor mange bagasjer har jeg lov til å sjekke inn for denne flyvningen? Du kan sjekke inn 2 poser gratis, noe som er flott. Det er perfekt. Jeg liker alltid å ha ekstra plass til suvenirer. Ja. Det er hyggelig å vite at du ikke blir belastet for ekstra bagasje. Nøyaktig. Jeg skal sørge for å pakke effektivt for å maksimere plassen. God plan. La oss lage en sjekkliste over alt vi trenger å ta med. Ja. På den måten kan vi sikre at vi ikke glemmer noe viktig. Jeg er spent. Denne turen kommer til å bli en fantastisk opplevelse for oss. Absolutt. La oss sørge for at vi er fullt forberedt på eventyret vårt. Leksjon 29. Siste forberedelser. Det er en god idé. Jeg skal også sjekke om jeg trenger noe mer til turen vår. Ja, det er alltid smart å dobbeltsjekke før vi drar. Jeg vil være sikker på at jeg har pakket alt det viktigste. Absolutt. Det er lett å overse små ting som kan være viktige. Jeg skal gå gjennom listen min en gang til for å sikre at jeg har alt. Stor. Jeg skal gjøre det samme for tingene mine også. Teamarbeid gjør pakkeprosessen mye smidigere. Ja. Sammen vil vi være fullt forberedt på eventyret vårt. Jeg gleder meg til å legge ut på denne reisen med deg. Leksjon 30. Beroligende teknikker. En annen teknikk er dyp pusting for å roe nervene dine når du føler deg engstelig. Det er et utmerket forslag. Jeg glemmer ofte hvor effektivt det kan være. Ja. Å ta et øyeblikk til å puste kan virkelig sentrere deg i stressende situasjoner. Jeg er enig. Det hjelper å rydde tankene mine og gjenvinne fokus. Nøyaktig. Jeg prøver å trene det regelmessig for å håndtere stress. Det er en god vane.
Jeg burde innlemme det i min daglige rutine. Definitivt. Det er et enkelt, men kraftig verktøy for å opprettholde roen. Jeg vil huske å puste dypt i løpet av min neste travle dag. Sammen kan vi oppmuntre hverandre til å praktisere disse teknikkene. Leksjon 31. Fellesskapsstøtte. De ville definitivt sette pris på den støtten. Det ville få dem til å føle seg hjemme. Absolutt. Å føle seg velkommen kan utgjøre en stor forskjell for de som trenger det. Ja. Samfunnsengasjement er avgjørende for å skape et omsorgsfullt miljø. Jeg er enig. Når folk kommer sammen, kan de utrette så mye. Nøyaktig. La oss brainstorme hvordan vi kan hjelpe de i samfunnet vårt. Flott idé. Frivillig arbeid kan virkelig løfte humøret og fremme forbindelser. Ja. Det er viktig å skape en følelse av tilhørighet for alle. Jeg brenner for å ha en positiv innvirkning og støtte andre. Sammen kan vi skape initiativer som virkelig gagner samfunnet vårt. Leksjon 32. Brorskap i kamp. Men han og Dr. King var også i dypeste forstand brødre for oss alle. Det er en sterk uttalelse. Deres felles visjon for likestilling forente dem virkelig. Absolutt. Deres forpliktelse til rettferdighet og medfølelse oversteg forskjellene deres. Ja. Det er inspirerende å se hvordan de begge viet livet til å kjempe for borgerrettigheter. Arven deres minner oss om viktigheten av enhet og utholdenhet i møte med motgang. Jeg kunne ikke vært mer enig. Vi bør hedre deres minne ved å fortsette arbeidet deres. Nøyaktig. Det er viktig å holde samtalen i gang om likhet og rettferdighet. La oss finne måter å engasjere samfunnet vårt i diskusjoner om deres læresetninger. Det høres ut som en god idé. Sammen kan vi inspirere til endring. Leksjon 33. Overnattingsplanlegging. Vi bør avtale overnatting på forhånd for å sikre tilgjengelighet. Jeg er helt enig. Det er alltid bedre å sikre seg plass tidlig, spesielt i høysesongen. Definitivt. Foretrekker du å bo på et hotell eller et koselig gjestehus? Jeg elsker sjarmen til et gjestehus. Det føles ofte mer personlig og innbydende. Det er sant. I tillegg kan du ofte få gode lokale anbefalinger fra vertene. Ja. Jeg setter pris på de unike opplevelsene som følger med bo på mindre steder. La oss begynne å undersøke alternativer, slik at vi kan finne den perfekte passformen for turen vår. Flott idé. Jeg gleder meg til å se hva vi oppdager sammen. Sammen skal vi sørge for at overnattingsstedene våre forbedrer reiseopplevelsen vår.